Velkommen til Oddbjørns trygge skitips, eller smøretips. Vi er på klister nå, og jeg har sett fram tre typer klister. Det er en blå isklister, som du kan bruke på morgenen i påska, på litt isete spor. Så kommer vi litt lenger ut på dagen, og da legger vi en universalklister. Så da går det litt mot isete spor, og når det isete sporet er sluttet å plutselig bli sol i deg. Og den siste, det er en rød på tur hjem igjen når du begynner å bli svolten og lei, og ungene begynner å skrike litt. Da er det viktig at alle har feste. Vi starter med en sandpapir. Røbba opp under midten. Det er viktig på klister, som på tørrsnøsmåning, at småningen får feste. Og det gjør vi med den sandpapiret. Så starter vi med den klisteren. Dette her er en sprayklister. Superenkel å legge, og veldig, veldig bra. Finnes i flere varianter. Han finnes i grønn, han finnes i blå. Og han finnes i rød. Men så er det også en type universal. Men nå har vi prøvd litt forskjellig, så jeg skal bare vise. Her er det settet på boksen, par centimeter over skia. Sprayer den ned i sålen. Og viktig at han får fylt ut hele skia. Så når du er ferdig der, så tar du en pekefinger. Eller legger den fint over. Og du har småning for den isete løypa. Litt lenger ute på dagen, så tar du en universalklister. I den universalklisteren så er det, som i alle andre sviks småninger, så er det en skrape. Da legger den opp på skia. Kanskje over den isklisteren. Og det ser fint da, det er jo at du kan se veldig proff ut, og du kan se veldig dårlig ut, men det er resultatet som teller. Så hvordan du legger dette her, det kan være i den varianten, det kan være at du spruter ned, det kan være at du gjør det på denne måten her. Det som er viktig, det er at den får fylt ut hele skia, og får lagt nok småning på. Og da har en, når den da har fått lagt dette på, så er det i alle fall to muligheter for å gjøre dette her. En er å ta den skrapa, og legge skrapa opp på klistret, og få det fint dandert utover. Og hvis du da, en annen måte å gjøre det på, hvis du ønsker å være imponere, om du så er dame eller om det er mann, så alltid må du imponere. Da kan du ta handbaken, så legger den det fint ned på klistret, så gnir den det sånn fint ut. Dette her trenger du ikke noe bok til. Dette kan du gjøre på frihånd. Men det viktigste er at du bare får klistret helt ut i hele sålen. På tur hjem igjen, som sagt, legg på den røde klistret. Det er viktig at den går for mange, mange varmegrader. For da, i påska så er det veldig ofte at solen tar hardt på. Og det er også veldig greit å ha feste. Akkurat på samme måten her, legg dette her fint på skia. Så har du alle muligheter på, så, som sagt, å imponere når du står ute der. Enten bruker du den skrapa, eller så bruker du handbaken. Resultatet er det viktigste. Og er du fornøyd med resultatet på den skrapa, ja, så er det viktig at du får formidlet det til resten av familiemedlemmer at du har gjort en fantastisk god jobb. Så spør du, hva gjør jeg nå da, når jeg er ferdig å smøre? Hva gjør jeg med det klisteret jeg har på handbaken? Enten så har du med sånn handrens, så du kan smøre inn, og da forsvinner klisteret fra handbaken. Eller så stikker du handen rett ned i handsken. Og når du tar opp i handsken, da, så er klisteret vekk. Så det ligger i en eller annen plass da. Så, jeg ønsker dere riktig god påske, og jeg ønsker dere en fantastisk flotte tur ut i fjellet og i marka. Takk for meg!